Nova presenterer ukens sommergjest. Ja, jeg må si at det litt sånn småspent stemning I studio her nå. Det fyr som sitter her med balltre, litt, ja, virker seg litt sint, synes jeg. Men vi skal uansett prate om det med sommerrevy, for det en kjent skuespiller som her nå, som prøver seg på dette med sommerrevy for første gang. Velkommen, Bjørn Floberg. Ja, takk for det. God sommer, som det så fint heter. Ja, ikke sant. Du jo, Floberg, du jo egentlig mest kjent for å spille hardkokte roller I norske filmer, da, sånne Uno... Vildmark, vi har jo VM og sånt. Du litt sånn, ja, alt det der med metodeskuespill. Ja, det litt sånn macho, litt sånn, ja, gjerne litt sånn psykopat og sånn. Det må jo være en stor overgang å stå på scenen og plutselig skulle få publikum til å le. Ikke egentlig, for det jo ikke noen hemmelighet til at komedie jævla enkelt. For eksempel I den sommerrevyen jeg med nå, da, så bare går jeg på scenen med løstender og briller på skjeve, og da blir det humor. Ja, det kanskje ikke... På toppen av det hele, så ser jeg den åpningsreplikken din. Jaja og mensen, her var det livmor. Da ler folk så godt og lenge, at jeg rekker å ta meg en slurk av ølen. Ja, og sånn starter revyen? Nei, det gjør ikke det, vet du. Her humorprofessor. Ja. Revyen vår, den starter da med såkalt åpningsnummer. Ja, det er veldig vanlig. Der står vi da I sånne like olabukser og fargerike t-skjorter. Du synger noe dritt om at det var så hyggelig at folk hadde kommet for å se oss. Ja, så det en ganske klassisk åpning på sommerrevyen. Det jævla bra den åpningslåten egentlig. Jeg kan ta litt utdrag fra den her nå. Ja, det har ikke vært tid til Velkommen, det. Velkommen kjære venner til showet her I Stryn. Nå skal du le og skrike. Det humor på menyen. Ja, du gjør en del parodier I denne revyen, Floberg. Hvem det egentlig du parodierer? For å si det sånn, så kan du heller spørre meg hvem jeg ikke... parodierer. Ja, men hvilke parodierer du? Jeg bare si hvem du skal ha det, så skal jeg ta dem på strak arm. Ja, det bare, ja. Du skal legge ned balltre, det veldig fint, Floberg. Det ikke nødvendig. Bare kom med forslag, hvem skal jeg parodiere? Ja, vi leser her. Så kan det bli litt humor her. Ja, vi ser her at du gjør en parodi. Vi starter med den første her. Kommer altså Bjørn Floberg, alle P4-lyttere. Her kommer Bjørn Floberg, som skal parodiere Yngve Haagensen. Kamerater? Jeg Yngve Haagensen. Ja, det var kanskje ikke så veldig likt. Neste parodi, gutten. Ok, det står her at du gjør Gro Harlem Brundtland, så da får vi også Bjørn Floberg som Gro Harlem Brundtland. Det må være klinkende nå, klart. Nå kan du begynne. At jeg har begynt, for helvete. Ok, beklager, ja. Da har du fått opp den igjen. Det må være klinkende klart at jeg Gro Harlem Brundtland. Det var parodien etter den, vet jeg gjør da, da tar jeg alltid en slurk av ølen. Å oh, ja, fordi da, det var som du sa, da ler de så godt at du rekker å ta deg en slurk av ølen. Nei, det ler ikke, jeg bare tar meg en slurk av ølen. Okay, ja, vet du. Vi trenger ikke å peke sånn strengt. Vi tar bare... Du fortsett. Så her nederst I anmeldelsen at du gjør en parodi på Bjørn Dæhlie, det spennende. Da kan vi ikke... Floberg, parodi på Bjørn Dæhlie. Det kan jeg ikke gjøre, for det nemlig en såkalt fysisk parodi. Ja. Da står jeg med en skidress og lue og paroderer alltid slime som går ut av kjeften til Dæhlie når han krysser målstreken. Men hvis du absolutt vil ha den på din gutten, så kan jeg godt gjøre det. Nei, det tror jeg ikke vi trenger. Vi skal bare etter en annen gang. Vi tar det en annen gang. Helt til slutt, det er hyggelig at du kom som ukens... Eller hyggelig. Det var I hvert fall hyggelig at det ferdig nå. At det var. Ja, det var veldig hyggelig.